Så det som skjer nå, jeg springer etter eldre folk, skal be for dem, og de bare jager meg. De hiver krykker og væsker etter meg, så stikk, men det er ikke bra med Jesus her, sier de meg, vet du. Og jeg lisker meg etter dem, vet du. Og vet du hva, på kjøpesenter, jeg har blitt bært ut av vakter, og jeg springer inn igjen og bedt på folk. Så det har vært historie uten like, så jeg blir jaget av politi og vakter overalt, av rektorer og lærere. Men jeg kan ikke gi meg, for Norge skal bli frelst.